Hola amigos. Ja, sånn som bildet her av supermarkedet vårt viser, så har vi ikke akkurat sånn kjempebra vær i Mérida. De siste dagene har det faktisk vært veldig mye regn. Utrolig mye regn. Nå sitter vi her på Bar Monte Carlo. Og jeg bruker PC-en min til å redigere noen filmer som skal lastes opp på YouTube. Vi må komme oss litt ut. Vi satt inne hele dagen i går. Det var rett og slett ikke vær til å gå ut i det hele tatt. Og det er klart, det er jo litt kjipt. Vi har jo lyst til å være ute. Så, nei, sånn som det var i går var ikke noe særlig kjekt. Det var ikke det. Og heller ikke dagen i forveien. Ifølge værmeldingen så skal det være like ille i dag. Men du vet, hva regn værmeldingen vil ha, og hvordan regnet trivs i Mérida, er to forskjellige ting. Regnet trivs rett og slett ikke i Mérida. Det drar som regel forbi. Selv om de ikke har gjort det de to siste dagene. Det skjer ikke så mye. Derfor blir det ikke så mange videoblogger. Men har det bra. Jeg holder på for tiden å laste opp en hele bråte med gamle ATV-opptak til YouTube. Bruker PC-en til det. Derfor blir det lite sendinger på Radio E. Men i kveld har jeg faktisk tenkt å ikke holde på med gamle YouTube-opptak. Jeg har tenkt å sende på Radio E. Så velkommen til å høre på de som måtte ha lyst til det. Ellers går du alltid an å høre repriser. Både på ETV-kanalen og på, selvsagt også på Kanal 3 og på Radio E-kanalen. Altid muligheter for repriser. Hele døgnet holdt det på å si. Ja, det er bokstavlig talt hele døgnet. Så det er vel egentlig bare det der er å si herifra. Det er ikke så mye som skjer, som sagt. Det er dårlig vær. Det har vært ganske dårlig vær, mer eller mindre enn i en hele uke nå. Noen unntak innimellom da, men ikke sånn at vi kommer oss ut på de helt store ekspedisjonene. For vi vil jo helst ha litt varme også da. Akkurat nå er det 18 grader, og det må jo nesten kalles for vintertemperatur her i Mérida. I går var det faktisk ikke mer enn 15 grader, og det var jo iskaldt, men da regner det hele dagen. Ha det godt, vi har det ganske bra, til tross for at vi er langt ifra fornøyde med været. Så har vi jo sett at det er verre i Norge. Så ha det godt. Snakkes.